I neste uke skal vi møte Daniel Elmrari, som vant Norske Talenter I fjor. Han fremdeles kjempeflink til å danse, og nå skal han på scenen igjen. Daniel! Vi skal være et av oppvarmingsnumrene før Jay Johnson I Oslo. Det kan fort skje at jeg føler at det går alt for fort, og at dette her greier jeg ikke. Nei! Det var alt vi hadde for I dag. Vi ses neste uke. Takk for nå. Ha det bra.